sånn her. Og ikke på tipp. Jeg skal på utveien tilbake. Jeg står som støtter. Det er to sofaen faktisk. De flyttet på seg med oppe. Det er bra jeg står her som støtter. For døren til å gå her. Huset fred jo nesten. Pappa. Og sofaen flyttet på seg.